you think? Mi tío Víctor told me Papa Fernando used to race around Guanajuato. Before street scene, before horizon, before they even called it Gymkhana. It looks great. Can I? You bet. This is a great area for some Gymkhana. I've set up a course. Show me what you and the Bocho can do. Right, andale. I've started the timer. Let's do this. Oh, fuck. Right, andale. I've started the timer. Let's do this. You've liked so much, Sam. Damn shit, that's... Ooh! Oh, I'm not still sitting there. When I was working on it, I found some mounting bolts up on the chassis. I think he was messing with the ride height somehow. Not sure why yet, but he was way ahead of his time with his car. Nei, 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 nei! Fy faen og glatt! Har de hatt såpe eller salmiak på bakken her, eller hva faen? Det er bare jeg som er udugelig til å kjøre, tenker jeg. Bare spinn jo! Feel free to, you know, stop. I really wonder what he was trying to do with this car. I'll get it back up on the lift and have another look. Seems like this car really does run in the family. You have no idea. One star, two star. Det får være bra nok. Work.
ligger den ned, ja. Er det ikke lyd, eller? Skal vi se hva som skjer her da. Elektrisk Porsche. Faen, dette har flyttet på seg. Klarer vi å vanne? Åh, nei. Faen. Han var jævla rask, da. Det var gøy. Så lenge det varte. Ah, før jeg glemmer det. Skal jeg bare ta noen medisiner? Skal jeg i hvert fall rask. Race da. Turn around when it is safe to do so. In 200 yards, turn sharp right. In 200 yards, turn sharp right. You have arrived at your destination. Oi, kjørte faen meg forbi, ja.
her kom bråere enn det jeg trodde. Pushe oss fram. Skinker, ja. Nei! Ha! Bare å flytte på det. Nei! Da er det ikke den jævla svingen. Kjører vi. Da prøver jeg. Nei, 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 nei. Faen. Hvorfor gjør den det, ja? Hadde ikke det. Da er hele jævla svinget på nytt, da. Nei, det var en clean. Der ja, der snakket vi Life and Joy. Nei! Jeg hadde jo så fin flyt. Nei, en liten bulk i siden går vel bra. Norges sinteste rasebilsjåfør. On the track. Sorry for det. Fastest time lap ever, helt riktig. jeg jobber med det. Men det er ikke bare jeg skal si det. Nei, den er ikke så veldig god egentlig. Den akkurat nå så er den ganske grei, men om 10 minutter så kan den være helt grusom igjen, så den er sånn, veldig sånn opp og ned, akkurat som en Shiba coin. Det er
helt ubeskrivelig jævlig ille innimellom, ass. Og det ikke noe særlig. Litt, litt redd for å bli lagt inn igjen, egentlig. Det ikke så moro. Jeg har smertestillende som jeg husker ikke helt hva den heter, men den ene er i hvert fall Paragin Forte, men det en tidlig jeg ikke kan kjøre bil på i tillegg, da. Jeg kan ikke kjøre bil med Paragin Forte heller, men jeg har fått noen moromedisiner, for å si sånn. Men det ikke noe smittsomt eller noe sånt da, heldigvis, for det bakterier som kun jeg tydeligvis kan ha i kroppen, altså. Jeg kan ikke dele den videre, så lenge det ikke er blodføring, for eksempel. Da kan jeg smitte, da. Det blir ikke noe på Little Willy på en stund fremover nå, tror jeg. Dessverre. Ja, det hjelper veldig lite, da regner jeg med. Ja, det hjelper litt, men ikke så veldig mye. Det jeg fikk på sykehuset var jo mye bedre. Nok av meg mer eller mindre ut nesten. At det bare var sånn på sykehuset. Hadde jeg lukket øya, så hadde jeg slukket. Det er jeg ganske sikker på. Det er sånn bakterieangrep i kroppen, og det ikke noe godt. Man plutselig begynner å skjelve og sånne ting. Au. Hvordan faen setter den jævla treet der, liksom? Midt i veien. Sikkert morfin eller noe, da. Ja, jeg tror det var noe sånt, faktisk. Jeg var helt helt i morohumør, i hvert fall, for å si det sånn, for jeg skulle ikke sove da, nei. Free drugs. Det var i moro, det, så lenge det var det. Faen, driftinga på det spillet her, det kan ta seg en bolle, ass. Ikke det samme som når jeg drifta med Mondeon med Ivar i passasjersetet nedover Vammensbakkene. Great drift, tar en bolle, du, da. Det var ikke noe bra drift, det der. Faen. Ja, du, Soli, hva det du driver med? Se på det grann her, hvor spinn er det ut. Jævla åndegående bil, ass. Sitte foran PC-en og surer. Ja. Det er vel ikke så mye annet mer å gjøre i kveld.
litt støl I rumpa nå etter 14 timer. 14 timer med hva? Det kan være definisjonen av mye ting, det Joachim. You're a dirty little boy. Sitter 14 timer. Diverse nettsteder. Faen. Ja. Ja, det ikke bare bare. Hvordan lyden og sånt? Det noen grei, eller det helt grusomt? Ta eskorten, grei lyd, ja det bra. I spill og også tenkte jeg mest på egentlig å stemme min. Da, vi tar korsvors. Korsvors. Boris gamle bil, han hadde sånn. Halla. Hva skjer? Are you hjemme? Not sure if you want this information right now, but the Mexico Goliath is officially a big race by distance in Horizon history. Ja. bra. Good luck. Ute og røre I sjokoladegryta. Ja. Jævla Willy Wonka. Har du kjøpt leiligheten til mora di? Nei, jeg har ikke kjøpt leiligheten til mora mi. Det andre etasje, Joachim. Mamma bor under. Mamma kjøpte andre etasje, så da bare tok jeg leiligheten. Dobbelt? Ja, for jeg hadde på streamen din I bakgrunnen, så kom jeg etterpå og bare kjøtt flere til morgen med. Så gjør den igjen, fy faen altså. Åja, nice. Ja, det relativt god plass for meg her, også for å si det mildt. Oi. Planen var egentlig å kjøpe den selv, men jeg hadde ikke nok penger, så da måtte ha mor inn med lommeboka si da, vet du. Så, Det de som kjøpte den I stedet for. Det bare å ta seg turen innom hvis du får lyst til det en dag. Jeg blir hjemme et par dager jeg nå ut.
men... Det er faen noe vanskelig det er å svinge på det spillet innmellom oss, Robin. Jeg vil ikke kontrolle det, jeg vet du. Ikke kontrolle det, jeg hører på han, da. Ja, lettere, vet du. Hører du med den svingen her borte? Jeg bremser! Det er bremser som bare rakker ned. Nå er det bremsepedalen på det nye oppsettet mitt her. Det er jo beinhardt. Det er som en jævla Formel 1-brems. Det er sånn der... Ja, jeg kan jo stille på det på et vis. Oi! Nå ser jeg vel det etter snart. Gjør du det nå? Det du reagerte på. Faen. Altså, legger jeg noe jævlig sikkert. Hvorfor legger jeg sånn mye nå, da? Jævla helvete, ass. Skal fikse det etter det løpet her, ass. Legger jeg ikke sånn i sted? Faen, de irriterer meg. Sett ned grafikken litt, eller noe sånt. Hva flytta da? Har du sett på makene for en dytte meg ut av veibanen? 1 FPF i sekunder, eller? Nei, Joakim, jeg vet ikke hva som skjedde egentlig. Det er, ja, faen om jeg sikkert kjører hele driten på nytt, da. Og må jeg restart later. Kanskje det er alt lett. Jeg må lese den etterpå, Jørgen. Du! Skal du ut og tisse? Ja da. Kom igjen da! Åh.
vanskelig med ratt? Ja, det ganske vanskelig faktisk, Joachim. Det ikke så veldig lett. Faktisk 40 000 lettere på tastatur. Men det spillet blir 100 000 ganger mye fetere med ratt og pedaler da. Sant, ja, så er det sikkert og visst. Dreit Felix i sin av PC nå, eller? Nei, han holder på nå ute. Nei. Kimba kom i det stedet pissa foran PC-en min. Pissa han i faen hele jævle leiligheten her. Vent et, kom her! Det var nesten en bra drift i hvert fall. Bilen er på meg rett bak nå, ass. Du tar på deg fordi det driter meg ut på en liten bagatellsak. Nei, det er for mye brems.
Lære seg denne bremsingen og sånt. Det dritvanskelig. Ja, men så bare går den til venstre, hvorfor... Det ringer jo ikke den veien engang. Hva faen, hvor langt det løpet her egentlig var da? Du er på det som er rundt hele banen, det. Jeg vet ikke. Det lengste mappet som er på spillet. Du skal rundt hele mappet. Å fy faen, det er jo dritlangt. Ja. Jeg har tatt den jeg også, bare etter at du kunne litt raskere biler. Hvorfor har du ikke endret til kilometer i timen? Jeg vet ikke. Jeg har ikke sett så mye på innstillinger og sånt enda. Jeg trodde det var sånn der kortløpere. Nei, dette er rundt hele mappen. Det er den trege driden her. Det er cirka halvveis da. Er det, ja. Bare 10 minutter til. Jep. Ja, nå angrer jeg litt på at jeg ikke tok den der McLaren min, ass. Den sitter jo som en klister på veien. Ja, det er noen av disse bilene vi kan se. Har du en driftebil enda? Ja, Supra. Har du ikke satt noe på drifting? Nei. Det er det ikke. Ble kvaliteten bedre på streamen jeg satt med kvaliteten på spillet, eller? Begynner å nærme meg. Sigh.
var litt dumt å bytte vinkel akkurat her sånn da. Nei! Må jo gjennom den der, de flagga der kunne vært over hele banen, synes jeg, altså. Er det ikke den der banen som tar 8 timer å fullføre av? Robin? Ja? Er det ikke en sånn løp som tar 8 timer å fullføre? Jeg vet ikke. Og så skrev han i chatten her. 50 laps på Galla tar vel 8 timer eller noe sånt. Ok, så det er faktisk et løp som er 8 timer. Det var en bil rett opp i rumpa her, ser jeg. Nei, men hva tenkte du på? Jeg har ikke veldig lyst til å kjøre ut en gang til noen her. Ja, for jeg tror jeg ikke er helt interessert. Ja, men det er faen ass. Jeg har kjørt 2-3 ganger i dag. 4 ganger i dag. Nei, da vet jeg. Nei, altså ikke nå. Jeg helt sikker. Ok, ja. Da er det greit. Nei, Kristian, jeg vil ikke kjøre igjen. Jeg skal sende til Kristian, jeg skal sove. Jeg skal få jobb i morgen. Det var opp klokka 6 i morgen. 10 time. Jeg har lyst til å sitte og lappe litt hjemme. Nei! Jeg vil bare bort dit. Sånn, og så sove. Ikke! Det skaffer jeg selv! Jeg besøker hvis det var jeg. Hva skal jeg gjøre? Skal jeg si det i begravelsen? Skal jeg si det i begravelsen din? Kristian var en fin fyr. Helt til han ringte for å spørre om han ville slippe å fyllekjøre. Da sa jeg nei. First place. Number one. Det var greit da.
Vi prates. Ha det. Jeg fikk fortsatt førsteplassen uansett da. Av kjørere. Sier du det til det, det du har, Jim? Mm. Jeg har sett det ennå, ass. Yes, you did it! Oh, wow! I imagined it, because I don't think I can sit through that again. Så nå har du til å kjøre mer nå, eller? I'm starting to get the feeling that if I call you... Nå har du til å kjøre nå. You will get tired of me very fast. Felix, ikke opp på... Ford Martin, det helt riktig. Ford Martin. Han fikk en Ford til, vet du, Sulle. Det ikke gjerne. 302. Lag en gul, da. Lag en lille gul. Det der var et langt, langt løp, altså. Hey Lars, I have blueprints for a bunch of new adventures and... Bytt ut. No. Fann er det å finne My Cars her, da? Car Collection, kanskje? Change Car, her, da. Getting Car. Would you like to have this car delivered to you? Aim! All up cars. Your car. You have decisions to make. Faen, Supran der er porno, ass. Lille gule design her, da. Valhall, ass. Thank you.
Er det ikke der da? Nei. Bruker Valla da. Nå går på create... Hør på den lyden da. Some American collectors at the festival last night, and they said they were close to tracking down a stone cold classic right here in Mexico. Ah. So I was thinking, if we find it first, get inside the car. Han ikke noe større. Hva er det gøy her? Mustangen sin, da. Hæ? Wow, bare tunet Mustangen litt, den gikk jævlig. Disse lille huset, er det noe man skal finne inni skauen der da, eller? Ser du på streamen nå, hvis du ser på streamen nå? Girer noe jævlig! Ikke se på det da. Tesla hadde ikke hatt en sjans. Har du prøvd Taycan der? Hæ? Nei, Taycan der. Taycan? Taycan? Ja, prøv denne. Den går noe jævlig nå. Den er ikke noe lyd i. Det er helt ubrukelig å styre da. Akkurat som alle andre Mustanger. Turn left.
Det er så needy, Felix. Helt insane. Ja. I gud, altså. Hæ? Jeg står oppe på skulderen min, liksom. Ja, ingen av dem funker. Nå drar jeg kjøpte den her. Ringer den her? Prøver jeg.